Velkommen tilbake igjen til en ny video her på kanalen min, og til en video hvor jeg skal snakke om hudpleie. For i dagens video så skal jeg rett og slett fortelle dere og vise dere hva som er min hudpleierutine, både morgen, kveld og også sparutinen min, som jeg pleier å gjøre enten hvert fall en gang i uka. Så det er rett og slett det den videoen her skal handle om, så vi kan egentlig bare sette i gang med videoen. Så det første jeg tenkte jeg skulle starte videoen med var å fortelle litt om hvordan huden min er, rett og slett for å forstå litt hva produkter jeg bruker, hvorfor jeg bruker det og litt sånn, for det er jo viktig å vite hva huden man har og hva den trenger for å velge det rette produktet. Så jeg kan jo starte med å si at jeg har en kombinert hudtype, det vil si at jeg kan både være oljete og tørr, egentlig på samme tid, og i ulike steder i ansiktet. Jeg kan være veldig oljet i T-sona og være tørr ellers. Jeg kan også være tørr og være hele huden. Rett og slett alt mulig. Det er jo den på en måte hudtypen jeg er født med, så sånn er det at den er. Det forandrer seg også ut fra hva på en måte årstid det er. Nå er vi i vinter, så nå er jeg ganske så tørr. Det bringer oss da inn på at jeg har en tørr hudtilstand nå. Det er jo det som ofte endrer seg, at man har en tilstand. Akkurat nå så er jeg veldig tørr, jeg er veldig fuktfattig. Så akkurat nå så bruker jeg produkt som gir egentlig ganske mye fuktighet. I tillegg så har jeg en sensitiv tilstand akkurat nå, rett og slett fordi at jeg er såpass tørr at huden min svir på absolutt alle produkter jeg legger på huden min nå. Det pleier jeg ikke å gjøre til vanlig, for jeg pleier egentlig å tåle ganske mye, uten at jeg blir noe særlig rød eller kjenner at det svir. Men akkurat nå så er jeg ganske så sensitiv. Jeg har også litt tendenser til å ha en del urenheter i ansiktet, spesielt i enkelte perioder av måneden. Men rett og slett så er den for en urenhet her og der. Ja. Så det er vel egentlig det som er om huden min akkurat nå. Så da skal jeg rett og slett vise dere hva produkter jeg bruker og hvordan jeg bruker dem. Jeg kan jo starte med å si at jeg er hudpleier, så det er en god del av produktet her som er hudpleieprodukt. Som man kjøper i salonger og sånn, har også en del i salongstørrelse, så derfor så ser det litt annerledes ut enn hva det vanligvis gjør når man enten kjøper det, eller ja, har kanskje sett noe til det. Men da kan vi egentlig starte med å vise dere hudpleierutinen min. Og det jeg tenkte jeg først skulle starte med var hva jeg bruker på morgenen. Det aller første jeg gjør på morgenen når jeg begynner med hudpleierutinen min, er å gå inn med en rens. Jeg har da denne rensen her akkurat nå. Det er Babor sin Cleanse Foam. Den bruker jeg sammen med Babor sin silikonbørste da. Den her nå bruker jeg i en pumparina på den her nå, og tar den rundt i ansiktet og masserer den inn med denne her nå silikonkosten, før jeg tilsetter vann for å massere litt lenger mer inn, før jeg vasker av. De her nå er utrolig gode sammen. Den silikonkosten her liker jeg utrolig godt, fordi den er akkurat av silikonbørstehodet, for det finnes jo ulike typer sånne, på en måte, børsterenser som man kan bruke sammen med rensen sin. Den her nå liker jeg veldig godt, fordi den har silikonhodet, det vil si at den er veldig enkel å stelle. Bare skyller den under, vasker med veldig varmt vann, og da er på en måte produkt borte, i tillegg til at den bare setter den til tørk, og det vil ikke vokse noen bakterier inn i det siden det er silikon. Ja. Så den her nå er veldig god. Etter den så går jeg inn med en toner, rett og slett for å balansere pH-verdien i huden, men også fjerne siste resten av rensen. Toneren jeg bruker nå er Rose Tonic Essence. Den her nå er veldig god, spesielt nå når det er så sensitiv, fordi den er jo ganske beroligende. Så det jeg gjør når jeg påfører denne her nå, er å bruke hendene. Man kan jo bruke bomullspads, men jeg føler at man får sløse litt med produkt, fordi mesteparten av produktet er på bomullspadsen, mens med denne her nå trenger man en pump, og tar den bare rundt i ansiktet, så får man på en måte brukt alt av produkter da. Etter toner så går jeg inn da med et serum. Det vil jo da trekke langer ned enn krammen. Så nå så bruker jeg
eller jeg bruker dette her nå hele tiden, det er verdens beste serum. Det her nå er da et hydrating serum, så det er moist serum fra Babur. Den her nå er veldig drøy, trenger bare en pump. Tar det rundt i ansiktet, og ja, den her nå er super god. Så påfører jeg da krem. Kremen jeg bruker nå, den her nå pleier jeg å skifte ut litt etter årstid, men akkurat nå så bruker jeg Pure Intense Purifying Cream fra Babur. Den her nå er rett og slett for å på en måte holde huden min litt i sjakk med de utbruddene eller kvisene jeg får. Den her nå er veldig god, den er veldig rik egentlig i konsistens, noe jeg liker veldig godt nå når jeg er så tørr. Jeg vurderer faktisk å kjøpe en annen krem som passer meg egentlig med nå for å på en måte bare behandle akkurat det tørre. Så jeg tror kanskje jeg kommer til å kjøpe meg en som er litt mer fuktetivende. Men den her nå er supergod, og drar den også nedover halsen når jeg påfører den, fordi halsen er jo også et del av ansiktet. Og det er jo ofte her man ser ofte fortest aldringstegn. Så det er viktig å ta vare på halsen sin også. Etter jeg har påført krem, så går jeg inn med en øyekrem, og øyekremmen min er fra Bare Minerals. Det her nå er Skin Lovergint Gel Eye Gel Cream. Ja. Det her nå er da en øyekrem som jeg bruker å påføre veldig enkelt med ringfingeren, for den er lettest der. Den påfører jeg veldig lite, egentlig begge sider og oppe. Den her nå er litt sånn cooling effekt, noe som jeg er veldig glad i, og man skal jo egentlig bruke øyekrem fra den perioden, eller fra da man begynner med øyesminke, rett og slett fordi man har jo produkter, man fjerner sminka, og ja, man må ta vare på øyeområdet sitt, for det er veldig tørr hud, eller veldig tynn hud, så husk å ta vare på øynene og øyeområdet. Så den her nå er da den jeg bruker. Det er vel egentlig det jeg pleier å gjøre på morgenen. Egentlig så er den ganske kjapp og enkel. Rutine er å ta meg rundt 5 minutter, kan ta mindre. Kommer an på hvor lang tid jeg bruker på rensen. Som hun pleier, så er jeg veldig glad i å bruke lang tid på rensen bare, så det er sagt. Men ja, jeg pleier å ta rundt 5 minutter. Så den er egentlig ganske grei å gjøre på morgenen, før jeg da går inn med sminke, eller at jeg går uten sminke. Så da kan vi egentlig gå over til det jeg pleier å gjøre på kvelden. Da gjør jeg egentlig ganske mye av den samme rutinen, så jeg skal ikke gjenta meg selv der, men jeg kan jo ta de ekstra trinnene som jeg pleier å gjøre. Jeg fjerner alltid sminke om jeg har på meg sminke. Uansett hvor sent det er, uansett hvor trøtt jeg er, så fjerner jeg sminka. For det er ikke bra å sove med sminke. Så ta den tiden til å fjerne sminka, det er... Ja, jeg gjør egentlig denne rutinen her, uansett. Jeg bruker nå to renser, rett og slett for, eller to sminkfjerner her, rett og slett fordi denne her nå tar ikke øyesminke. Noe som jeg synes er litt dumt, for jeg liker å ha dem egentlig i to, eller at jeg har bare ett produkt å fjerne sminke med. Denne her nå tar ansiktsminka, det her nå er Biotherm sin Total Revol Oil. Denne her nå er supergod egentlig på å ta ansiktsminke, men det er så irriterende at den ikke tar øyesminke. Så akkurat nå bruker jeg da Clinique sin Take Day Off Balm. Så det er den, da bruker jeg den i ansiktet, masserer den godt inn, litt vann, fjerner med en varm klut, så tar jeg litt av den her nå, masserer på øyeområdet, tar litt vann og masserer litt til, før jeg tar en klut og fjerner det, og da er huden min sminkefri. Så jeg tror at jeg kommer til å kjøpe den Take Day Off i oljeversjonen. Pumpe. Egentlig bare fordi jeg liker å ha alt i ett da. Så det tror jeg kommer til å gjøre. Men den her nå er utrolig god. Fordi den ikke etterlater seg en film på øyet. Jeg pleier jo å lense øyesminka. Så det er ofte man åpner øynene. Og enkelt olje så kjenner man sånn film med sånn. Å nei, jeg må ha gjenlukte øynene hele tiden. Mens den her nå går i gang greit. Og ja, den her nå er veldig glad i egentlig. Så etter at jeg da har fjerner sminka, så renser jeg huden og egentlig repeterer alle steger som jeg gjør på morgenen. Eneste jeg bytter ut et produkt på serum, og det her nå er Kiehl's sin Midnight Recovery Concentrator. Det her nå bruker jeg som serum på natta, det er sånn olje som er veldig god. Det er noe med meg å droppe til her. Den her nå er et Holy Grail produkt, fordi dette her er min flaske nummer to.
älskar det, masserar den in i ansiktet för det går in med kräm och äggkräm. Och så lägger jag mig och sover. Så den här nu är otroligt god. Det är egentligen det jag gör morgon och kväll. Tar egentligen inte så lång tid. Så då kan vi egentligen gå in med det som jag gör som en sån sparrutine. Det här nu plejer jag göra sån cirka, i hvert fall en gång i uka, kan bli to. Det ser jag lite både tid och hur huden min är. Men ja, jag tänkte att du lampa kan fortelle det. Det blir också vist hva jeg gjør, sånn at dere kan se det. Så det aller første jeg gjør da etter at jeg har fjernet sminka med, for jeg gjør som oftest der på kvelden, er at jeg går inn med en annen rens. Det her nå er en dobbelt rens. Det her nå er da, ja, en oljerens egentlig. Det her nå er vår sin Hue Oil. Den skal er to faser. Det er en olje, og så er det også et urtekonsentrat, så da tar jeg først den, masserer den inn i ansiktet, før jeg går over med urtekonsentratet og bare påfører det. Går inn med litt vann og masserer det litt inn, før jeg går inn med en varm klut og fjerner. Jeg er veldig god på å bare få fjerne alt av smuss og alt som samler seg opp i huden. Og rett og slett etterlater huden veldig myk og veldig fuktesgivende, for det er jo oljeren, så det vil på en måte tilføre fuktighet i huden. Og fuktighet er jo noe vi alle trenger, uansett hudtype og uansett tilstand man har på huden. Så fukt er viktig. Etter den så går jeg også inn med en peeling. Peeling kan jeg også gjøre flere ganger i uka uten å måtte gå gjennom hele sparetiden min, rett og slett fordi det er jo med på fjerne døde hudceller, og med en oljete hud så er jo det også viktig i tillegg til noe når man er tørr. Det er jo også, det blir viktig for alle hudtyper. Men de to peelingene jeg bruker da, for jeg pleier å bytte mellom, det her nå, det er en fra Decolor og en Fytopil. Den her nå har jeg snakket om tidligere på kanalen. Rett og slett bare en krem jeg påfører. Jeg lar den tørke litt, og så ruller jeg den av. Den vil da spise opp det døde hudcellene. Det er en enzym i den. Veldig god, og egentlig også litt fuktigstivende når man fjerner den etterpå med klut. Den andre er en kornpeeling, eller mekanisk peeling, som jeg heter egentlig på fagspråket. Men i hvert fall den her nå er supergod. Det her nå er Babour sin Gentle Peeling, den heter nå. Den her nå gjør jeg egentlig som bare tar litt grann. Jeg trenger veldig lite av denne her nå. Litt grann, masserer rundt i ansiktet, tar litt vann, masserer inn litt til og bruker den klutur og fjerner. Og det er egentlig det jeg gjør med peeling, og det fjerner døde hudceller og etterlater hudet silkemykt. Det er beste følelsen er etter at man har pilet huden. Så det jeg gjør da etter at jeg har gått inn med peeling er rett og slett maske. Jeg har litt ulike typer masker jeg liker å bruke. Jeg har blant annet en sheetmask som er rett og slett veldig god å bruke. Jeg bruker også disse her nå av og til på morgenen hvis jeg skal legge sminke og vil at den skal holde skikkelig godt ut hver dag igjen. For og i tillegg til at den ser veldig fin ut oppå. Så jeg har noen veldig glad egentlig der fra Kix. Der har jeg den som er moisturizing og den som er antistress. Veldig gode. Jeg har også en fra Starskin og en som er fra Masker Addict. Ja. Veldig gode egentlig. Det er deg. Ellers så har jeg også en peel off maske. Det her nå er da Glam Glow sin Gravity Mud. Den her nå er jo superartig med at den ser ut som highlighting. Den så egentlig helt hvit ut akkurat der da, men den er litt sånn highlightende skinne. Men den liker jeg også veldig godt. Den må jeg ha litt tid på, for den skal være på hvert fall i 20 minutter før du klarer å rive den av. Så ja, det er det den. Så har jeg også to kremmasker. Da har jeg den ene som er Bobois & Pure. Den er rett og slett en veldig god rensende maske. Den får egentlig ut alt av skitt ut av ansiktet. Og drar egentlig ut. Hvis det er noe som binder på en kvise, så kommer det ut og ja, renser huden veldig godt. Det er egentlig ganske enkelt. Den bruker jeg også som en spot treatment. Hvis jeg har en annen område eller har en urenhet, så tar jeg også den på, sover med noen natter, så våkner jeg dagen etterpå, og da er den kvisen enten vekk, eller har blitt mye bedre, eller at den faktisk er på en måte kommet helt ut, at
hvis jeg bruker den en natt til, så er den blitt bedre igjen. Så egentlig så er det liksom første hjelp for urenheten. Så det var den. Så har jeg også fuktmaske. Det her nå er Davita Bennens maske. Den har nå selges dessverre ikke i salg. Ja, men jeg er i hvert fall veldig glad i Lars, den Origins Drink Up Intense maske. Supergod. Også Moisture Sugar Mask fra Clinique. Ekstremt god fuktmaske. Og så har Clarins som kommet ut med en helt ny som er SOS Hydrating. Den også er supergod. Hvis man trenger en veldig god fuktmaske, så anbefaler jeg virkelig deg. Clarins har jo også en som er for dem med tørr hud og en som er for dem med kombinert. Så den er supergod. Ja, så det er egentlig maskene jeg har. Så pleier jeg også av og til, det skjer ikke hver uke, kan jeg si, så har jeg også noe som er ampuller fra Babor, som rett og slett er konsentrat i sånne små glasskolber som man knekker, tar i håndflata og masserer inn i ansiktet. De her er utrolig gode. Veldig glad i det egentlig, det er litt dyre, men det er egentlig verdt det, så ja. Bruker ikke det hver uke da, men bruker det hvis huden er virkelig i ubalanse, blant annet når jeg er på det tørreste og alt. Bruker den, så blir det egentlig ganske bra. Den kan jeg enten bruke før maske, da blir det ofte den fuktmaske, eller så bruker jeg den etterpå før jeg tar på krem. Så det er egentlig det som er hudpleierutinen min. Har egentlig ganske mye produkt, men ja, jeg er veldig glad i hudpleie, og ja, det er egentlig alt jeg driver på med, både skole, jobb. Ja, elsker hudpleie og det å ta vare på huden. Og om du likte den, så må du huske å gi en tommel opp. Gjerne abonner på kanalen min om du er ny her. Og så snakkes da vi i min neste video. Ha det!